Hva skjer? Tror du ikke alle hadde likt meg, ja? Det er ikke noe farlig. Helt dødt. Jeg synes det er sykt vanskelig. Jeg må bare ta et bilde. Jeg liker Josef. Du kødder, jeg visste det. Ok. Og mine venner sier at han er en fuck. Å, herregud. I livet. Hei. Ja. Oh.